Så er det en kar her som du har et utropstegn etter, Johan, nemlig David Kubacki fra Polen. Hva er det som gjør at han har egenskaper som kan være bra i denne bakken? Han er en krafthopper, flink til å trekke ned i hoppkanten, få med så mye høyde, har imponert meg på trening. Det er fortsatt noe å gjøre. Se på det her, ja! Det er bra, det er ved Kubacki. Skal vi ha en ny hopper i ledelsen her i kvalifiseringen da? Han mangler 1 meter på 100 her på polakken. Ja, han fortsetter, men det er inne på å tråkke godt ned i kanten. Også er han flink nok til å komme seg kjapt over skida, så han får med seg mye fart også. Ligger med flate, fine ski i lufta. Det er ordentlig god hopping. Det her kan være en joker til en medalje i morgen. Han er fornøyd der, Kubacki, og for en konkurranse vi kommer til å få i morgen med det høye nivået som er i verdenscupen inn i VM.